Hei og velkommen til vår podcast om arbeid i Norge. I dagens episode vil vi avsløre hemmelighetene bak arbeidslivet i Norge, og hva slags lønn du kan forvente å få. Vi har med oss flere gjester i studio. La oss starte med å ønske Mike velkommen. Mike, kan du fortelle litt om din nåværende jobb? Hei, jeg jobber innen restaurant- og hotellbransjen. Det er spennende, men la meg spørre deg først, hvordan ser du på mulighetene for innvandrere å få jobb innen restaurant- og hotellbransjen? Ja, det er store muligheter for innvandrere å få jobb på restauranter og hoteller. Dette er en type arbeid som ikke nødvendigvis krever en formell utdanning, bare enkel erfaring med å håndtere kunder. Så i den perioden du er ny i Norge, enten du lærer norsk, venter på godkjenning eller studerer, kan dette arbeidet passe for deg. Nettopp, og jeg anbefaler å jobbe lovlig, ikke svart arbeid. Så hvordan er lønningene? Lønnene varierer fra 160 kroner til 250 kroner per time avhengig av personens erfaring og arbeidssted. La oss snakke mer om lønningene. Det er et emne som vekker stor interesse. Kan du dele noen tanker om lønnsnivåene i Norge? Ja, som sagt, varierer lønnene avhengig av personens bakgrunn og erfaring. Men det er viktig å merke seg at det i Norge finnes lover og reguleringer som sikrer lik lønn for likt arbeid, uavhengig av etnisitet og nasjonalitet. Ok, la meg si det sånn. For eksempel vil en innvandrer som er ingeniør tjene nøyaktig det samme som en norsk ingeniør, hvis de begge har samme utdanningsnivå og erfaring. Ja, det er sant. Det er en interessant observasjon at like arbeid gir like lønninger. Men i Norge er det en kulturell norm for at man ikke snakker om lønnen sin i det hele tatt. Så hvordan kan en innvandrer vite hva slags lønn andre personer mottar for samme arbeid? Ja, man kan undersøke hva som er vanlige lønninger for en bestemt jobb i ditt område. Det kan være lurt å kontakte fagforeninger eller bransjeforeninger for å få en idé om lønningene i markedet. Og når en person får et jobbtilbud, bør de ikke nøle med å forhandle om lønnen og vise arbeidsgiveren at han er klar over sin egen verdi og kompetanse. Dette er gode råd. Og å forhandle om lønn kan virkelig gjøre en stor forskjell på lang sikt. Tusen takk. Vi har med oss Katrina også i dag, som vil dele sin erfaring fra renholdsbransjen. Velkommen, Katrina. La oss starte med å få litt innsikt i din nåværende jobb. Kan du fortelle oss litt om hva du gjør? Takk, jeg jobber som renholder, hovedsakelig i kontor og offentlige bygninger. Min hovedoppgave er å gjøre disse stedene rene, ryddige og hygieniske for de som bruker dem. Det høres ut som en viktig jobb. Hvordan ser du på mulighetene for innvandrere i renholdsbransjen i Norge? Det er definitivt muligheter for innvandrere i renhold. Mange av oppgavene krever ikke spesifikke språkferdigheter eller utdanning, men heller en vilje til å utføre arbeidet grundig og pålitelig. Så vi kan si at renhold er ofte et godt utgangspunkt for innvandrere som ønsker å komme inn i arbeidslivet. Nettopp. Så det er flott å høre at det er åpninger i denne bransjen. Hvordan er arbeidsforholdene og arbeidstidsordningene vanligvis? Arbeidsforholdene varierer, men vanligvis jobber vi enten på dagtid eller kveldstid, avhengig av når bygningene er tilgjengelige for rengjøring. Arbeidstiden kan også være fleksibel, spesielt for deltids- eller sesongsansatte, eller de som ønsker å kombinere renhold med andre ting. Så flott! Hvordan ser lønningene ut for renholdsarbeidere? Lønningene kan variere basert på erfaring, type arbeid og hvor man jobber, om det er en stor by eller mindre steder. Men generelt sett kan renholdsarbeidere forvente en lønn på mellom 180 til 250 kroner per time, avhengig av faktorer som nevnt tidligere. Det er bra å ha en idé om lønnsnivåene. Men hvordan kan innvandrere forberede seg til å søke jobb i denne bransjen? De som ønsker å jobbe i renhold, bør sørge for å ha grunnleggende kunnskaper om renhold. Man kan begynne med å ha praksisplass,
et eller annet sted, for å lære hvordan det fungerer. Ofte får man jobb i samme bedriften som har gitt en praksisplass, men hvis ikke, har man det som trengs for å søke jobb andre steder. Det er også viktig å være pålitelig og nøyaktig i arbeidet sitt. Helt enig, det er viktig å være godt forberedt. Hvordan kan man finne ledige stillinger da? De kan sjekke nettsteder som Finn eller Nav for stillingsannonser. Det er også lurt å kontakte bemanningsbyråer for å se om de har noen ledige stillinger. Og man kan ta direkte kontakt med renholdsbedrifter i sitt område. Noen ganger har de stillinger som ikke annonseres offentlig. Det er gode tips for jobbsøkere. Og når du startet jobben, hvordan kan du tilpasse seg arbeidskulturen i Norge? Det handler om å være åpen og respektfull, og følge bedriftens retningslinjer egentlig. Jeg husker når jeg begynte, så var jeg respektfull overfor kollegene og sjefen, og jeg tok initiativ til å lære å utvikle meg selv. Og det gikk helt greit med meg. Takk, Katrina, for alle de gode rådene. Det var virkelig nyttig å høre fra deg i dag. Nå har vi Kristoffer med oss. Han er kjent for å ha sterke meninger om arbeid i Norge. Kan du fortelle oss litt om din bakgrunn? Absolutt. Jeg har jobbet i ulike bransjer gjennom årene, og jeg har sett både positive og negative sider av arbeidslivet. Jeg tror vi må være ærlige om de utfordringene vi står overfor i arbeidslivet. Det er bra å ha en engasjert stemme. Men noen ganger kan dine synspunkter være litt kontroversielle. For eksempel har du uttalt at innvandrere kan true jobbmulighetene til norske arbeidstagere. Hvorfor tenker du sånn? Ja, det er riktig. Jeg mener at det er viktig å prioritere norske arbeidstagere når det gjelder jobbmuligheter. Spesielt når vi ser at mange innvandrere tar lavtlønnede jobber, som nordmenn også kunne ha utført. Men noen vil kanskje argumentere for at innvandrere bidrar til mangfoldet og dynamikken i arbeidsstyrken. Hva sier du til det? Selvfølgelig er mangfold viktig, og innvandrere kan tilføre verdifulle perspektiver til arbeidsplassen. Men vi må være realistiske og innse at det også kan føre til konkurranse om jobber og press på lønningene, spesielt i lavtlønnsbransjer. Ja, det virker som om vi har en uenighet her. Men la oss se på et annet tema. Du har kritisert arbeidsgivere for å utnytte innvandrere ved å tilby dårlige arbeidsforhold og lav lønn. Hva mener du bør gjøres for å forbedre situasjonen? Jeg synes det er viktig at reglene blir strengere og at myndighetene sørger for at de blir fulgt bedre for å beskytte arbeidere, uansett hvor de kommer fra. Arbeidsgivere som utnytter innvandrere, må straffes og stå til ansvar for det de gjør. Så du mener at strengere regulering er veien å gå? Men noen kan hevde at det vil føre til mindre fleksibilitet og færre jobbmuligheter generelt. Hva tenker du om det? Jeg forstår bekymringen, men jeg tror ikke det er riktig å la arbeidstagere bli utnyttet bare for å ha fleksibilitet på arbeidsmarkedet. Vi må finne en måte å ha både rettferdige arbeidsforhold og et arbeidsmarked som fortsatt er dynamisk og konkurransedyktig. Takk til alle våre gjester for å dele sine innsikter og perspektiver i dagens episode av vår podcast om arbeid i Norge. Vi har hørt en rekke synspunkter, fra hvordan innvandrere kan finne jobber i ulike bransjer, til debatter om lønn, arbeidsforhold og konkurransen på arbeidsmarkedet. Det er tydelig at dette er komplekse spørsmål, som krever åpen dialog og samarbeid for å finne løsninger, som er rettferdige og bærekraftige for alle. Vi håper at denne samtalen har vært informativ og inspirerende, og at den vil oppmuntre til videre refleksjon og handling. Tusen takk for at du lyttet, og vi ser frem til å fortsette denne viktige samtalen i fremtiden.